For alle dere som skal på, eller har vært på, når dere hører dette her Ghost-konsert, så håper jeg dere møtte Erik. Han en jovial kar, han hadde lus. Jeg har ikke lus nå. Jeg hadde, ok. Ok, vi skal på det. Så på tampen så skulle vi lage et helvete her, sånn du fikk i. Jeg skal høre her, for faen. Jeg jobber i barnehage. Jeg har fått lus fordi at jeg er så omtenksom. Og jeg er så glad jeg bare koser med barna og gir dem oppmerksomhet. Kjærlig god. Ja, så har jeg langt hår. Da krabla det noe lys over på meg. Ja. Det er ikke første gang det har skjedd i barnehagen. Det er tredje gang, men det er greit. Det er greit. Jeg satt og tenkte på det, fordi du har jo mye skjegg. Ja, mye skjegg. Ja, men det er lys, går ikke i skjegget. Det gjør ikke det? Nei, det er flatlys, går i skjegget. Flatlys går i skjegget. Ja. Det er sånn pubelus. Ja, det er pubelusen. Ja, pubelusen går i skjegget. Jeg lurer på om flatlys går i rumpehåret, ja. Tror du det? Nei, jeg vet ikke, men det er jævlig ekkelt. Er det? Tenk å klø i ræva. Du, hei. Nå må vi snakke litt sammen her. Er det noen ganger du går på dass, så klør jeg ræva med dasspapir? Hvorfor klør jeg ræva? Uten å, bare fordi at du kan ikke bruke hendene og hånda, liksom. Litt som om du skal gå på do, men du skal ikke drite, men du skal bare klør jeg ræva med litt dasspapir. Jeg tror ikke jeg er helt der. Jeg tror jeg har sett meg det, jeg gjør det sånn, en greia. Gang iblant, så bare, faen nå klør. Nei, faen nå må jeg inn og bare klør meg med litt dasspapir. Det er veldig sånn sanitært. En sanitær måte å klør seg. Ja, ingen som kan ta meg på det, for det er jo en renslig dyd. Dakt. Ja. Nei, kanskje jeg skal prøve. Ja, men når du klør ræva, så er det jævlig deilig å, for, ja, alle har klødd seg ræva når du ligger i senga. Så bare lukter man litt sånn stink. Litt sånn stink fingers. Det er ingen som liker det. Nei, da ble det litt sånn ræva-diskusjon her på slutten. Men Ja, pretty change. Ja, pretty change. Ja, pretty change. Ja, pretty change. Ja. Rock.